Ricky Martin är ute på sovrummet till de vuxna. Här är det många bur. Jag ligger där månatta. Och så när jag ska ut en tur till resten borta. Jag tar inte maten ifrån dig. Det är kun det du är mest rädd för, Diana. Jag ska komma och ta maten ifrån dig. Typisk. Dere er like dere selv, he? Men han baner dette for han vil lov. Han setter kilo av til behoven. Han får vel lov å få seg. Der er bror din. Dere er sammen med mamma. Unto. Og Avicii. Jep. Nå får de voksne bare nassen nede og helse på dem. God sosialisering. Og gjør dem trygg. De voksne er så flinke med dem også. Det går helt fint. Pappa spratt og kjoe hei. Jep, jep. Ja, det är fint leketøy. Men nå snor jeg og drar i. Ja, vet du hva, Jana? Hysj nå. Det er ikke alle som er like trygg. De går unna. Nei, ikke mer da. Ikke komme nær på maten hennes. Ja.